Du er lærer en banebrytende føner som får ned armene på frisørene når de står og føner hår på kundene sine, slik at de unngår belastning i nakke, skuldre og armer, og ikke minst håndleddene. Internasjonal forskning som vi har forholdt oss til under hele utviklingsløpet sier jo at problemet med belastningsskader ligger i at du har armen 90 grader til siden utifra kroppen. Det er jo her frisørene står når de føner hår, i tillegg så har de et halvt kilo i handen. En dag jeg skulle lære en av frisørlærlingene mine å føne hår, og skulle lære å holde i føneren som vi hadde da, så oppdaget jeg at uansett hvordan jeg lærte å holde i den føneren, så ville hun kunne få en belastningsskade. Og jeg opplevde jo også at unge, fine, flotte talenter kom til meg og sa at de hadde vondt, at de hadde plager, og at de trodde at de måtte slutte som frisør. Så jeg ble ganske provosert når jeg så at det ikke var gjort noe med føneren siden i 1950, og jeg tok og brettet på armene, for jeg tenkte at da må jeg gjøre det selv, når ingen andre har gjort det. Vi hadde en del sykemeldinger i mine egne salonger på grunn av belastningsskader. Frisørene har jo en gjennomsnittsalder på 32 år i dag. I likhet med alle andre yrkesfag så har vi ikke høy innsig av nye som kommer inn. Sånn at vi har et rekrutteringsproblem også. Og det for en bedrift å bevare en ansatt et år eller to eller tre eller ti lenger er en veldig god økonomi i tillegg til det å få ned sykefraværet. Jeg har jo drevet Headmasters frisør siden i 1986, og plutselig så sto jeg foran det her med at jeg skal bli en elektronikk-gründer. Men så tenkte jeg som Pippi Langstrømpe på at det går sikkert bra. Jeg satt i gang og fikk NTNU Industridesign til å hjelpe meg i gang. Og etter hvert så begynte jeg produktutviklingen i Penang i Malaysia, i en av et sveitsisk selskap. De klarte ikke å løse utfordringene, så jeg måtte ta prosjektet hjem til NTNU-byen Trondheim. Der satt jeg fire forskjellige firmaer som løste problemene, og vi fikk den fantastiske banebrytende duoen her. Vi har vært på markedet i Norge nå i litt over et år, og sånn ca. 7% av norske frisører har juveler og bruker den i daglig arbeid. Når jeg forteller det i Europa til europeiske distributører, så tror de ikke, for det betegner den som en kjempesuksess. Men det er jo Europa og resten av verden som er målet, og problemet med belastningsskader er akkurat like stort i hele verden. Vi deltok på Cosmoprof-messa, der alle distributørene fra hele verden kommer til Europa for å se på hva som rører seg. Og vi fikk jo tilbakemeldinger om at vi var de eneste på messa som virkelig hadde en nyhet, som virkelig hadde noe bra. Det vi opplever er jo at alle er veldig interessert i juveler, men det kreves opplæring. Når jeg kommer ut i frisørsalongen, så merker jeg jo en viss motstand på grunn av at juveler er så annerledes. Men når jeg viser dem litt teknikker, og de får kjenne litt selv på kroppen, hvordan det er å jobbe med juveler, så samtlige sier ordet genialt. Og det er veldig motiverende for meg. Vi har jo hatt veldig mye gode tilbakemeldinger fra frisørene. En frisørlærer som sier at hun mener at juveler bør være like pålagt å bruke i bransjen som for eksempel vernesko er i andre bransjer. Og vi har frisører som har jobbet i faget i 20 år og som har tenkt å gi seg. Og som nå kommer å takke meg fordi at den stresshodepinna og spenningshodepinna fra nakke og skuldre er borte etter at de begynte å bruke juveler. Så veldig mange frisører er utrolig takknemlige, og det å møte den takknemligheten når jeg kommer ut, det er jo grunn nok til å stå på videre, helt klart.